Hei igjen, det er Ole Kristian Hornes her sånn. I denne økta her sånn, så tenkte jeg vi skulle gå inn på variabler. Variabler er en ting som vi har laget i formulakalkulatoren for å lette en del beregningsting. Ved å åpne dette her panelet her sånn, så får du da tilgang til 10 variable. Disse har faste navn, og du kan nå dem ved å klikke på disse knappene her sånn. Hvis jeg klikker på X, så kommer da X inn i formelvinduet slik, og vi kan trykke i annen for eksempel. Og vi får da resultatet 40 000, som er da 200 i annen. Nå skal vi klirre den. Det er en del bruk av variabler som da ikke kanskje er helt åpenbart. Hvorfor har vi egentlig variabler i en kalkulator? Er det ikke like greit å bare skrive 200 i annen hvis vi ønsker det? Ok, i mange tilfeller så er det det. Men jeg tenker på, hvis vi for eksempel har en formel som vi skal ha med en verdi flere ganger. La oss si 2x i annen minus 4x. La oss si på det. I stedet for da å skrive inn 200 både der og der, så kan vi ha x. Det neste som kan være nyttig, det er jo hvis vi nå ønsker å endre verdien av x. Så i stedet for å da gå inn og redigere på formelen flere steder, så kan vi da endre her. 500 i stedet for. Så får vi ny beregning med en gang. X spiller også en sentral rolle. Variable spiller også en sentral rolle i funksjoner. La oss se på funksjoner. Hvis vi tar og åpner funksjonsbiblioteket, og la oss se på en geometriformel. Ja, vi kan ta en enkel en, volum av en boks. Det er jo en enkel formel egentlig da. Trykker gå der. Og så skriver vi 20, 30 og 40 på sidene. Ok? Og er lik. Og så åpner vi da loggvinduet, og så ser vi her sånn. Her har vi boksvolum, og så står det her x, y og z. Disse variablene her, de kan ikke forveksles med disse variablene her. Funksjonen bruker sine egne variabler. Og dette her er bare dokumentasjonen for funksjonen. Så vi ser her at resultatet er x ganger y ganger z. Så det er bredde ganger høyde ganger dybde. Men når vi da bruker den funksjonen her sånn, så har det ingenting med disse variablene å gjøre. Fordi at når funksjonen beregnes, så bruker den sine egne variabler. Ok, så vi har laget dette slik, fordi at senere så hadde jeg tenkt at vi skulle få en funksjon så vi kunne opprette egne funksjoner, og da kan det være greit å teste dem med disse variablene her. For da bruker vi variablene for å overføre verdier til funksjonen som man skal regne med. Ok, så hvis vi da går og redigerer på denne her, så kunne vi godt sette inn her, for eksempel y, skal vi se, z og x, altså i helt omvendt rekkefølge. Lagre den. Og så får vi da et resultat basert på y, som da er bredden i dette tilfellet,
Z og X. Ok? Helt omvendt rekkefølge. Vi trykker her lik her, og klikker på loggvinduet, så får vi her da fram at vi har da den funksjonen her med X, Y og Z der. Men så når vi faktisk har gjort funksjonen, så har vi da en annen rekkefølge. Og da går den første verdien her sånn, Y, som da er 75, den overføres da til X for funksjonen da, som regner ut dette sånn. Ok, så dette kan kanskje virke litt forvirrende, men det er egentlig bare å tenke med at kalkulatoren, den har da sin egen kalkulasjonsmotor for funksjoner. Så de formlene som er knyttet til funksjonen, de regnet da ut på denne, og den har da sine egne variabler. Ok, så hvis vi skal kunne endre på sånne variabler og se resultatet, så er jo dette her midt i blinken. Nå skal vi se her at her har vi første linje her sånn, det er den aktive formelen. Det som kom på linje 2 her sånn, det er den forrige formelen, og den er ikke aktiv lenger. Så hvis vi nå endrer til 50 her for eksempel, så endrer vi ikke resultatet. Så du ser der at Y er fortsatt 75 for denne formelen. Ok, så hvis vi skulle ha den aktiv igjen, så måtte vi da bare trykke på edit her. Ja, det var litt sett. Vi kan da ta og markere formelen her, kopiere, redigere, og så bytter vi da ut her, og trykker save, så får vi opp denne. Ok, cut and paste. Eple C, copy, eple V, paste. Ok. Så det kan jo ha en nytte da, for at hvis vi nå tar og kopierer en formel som vi har skrevet, copy, og så kan vi ta opp sånn, og så kan vi ha boksvolum, og så kan vi lime inn den der. Sånn. Så kan vi ha flere forskjellige formler liggende her sånn, og så vi kan klippe og lime fra. Så når vi da skal gjøre en beregning senere, så er det ganske enkelt å gå her og hente en eller annen formel. Eple C der, klirer her og limer inn. Ved at vi da bruker variabler i beregningene våre, la oss ta en annen også, skal vi se, 2x deler på 2 ganger y. Her ser vi denne formelen her sånn, denne deletegnet her sånn, det er en deleoperator. Det er ikke en brøkstrekk, så 2y er ikke under brøkstrekken. Dette er 2 ganger x, deler på 2, og så ganger hele greia med y igjen. Hvis vi skulle ha 2y under, så måtte vi sette da på 2 parenteser her sånn, og så lagre. 2 ganger 500 000 deler på 2 ganger 50 som er 100, det skulle bli 10. Ok. Hvis jeg nå tar og kopierer denne her sånn, ned på den der andre formel, kan vi skrive her. Sånn. Så har vi den som referanse senere en gang. Hvis vi da skal gjøre tilsvarende beregning,
tulla der. Ta vekk disse her sånn, og så kommer vi da senere i gang, og så skal vi regne det samme igjen, men med noen andre verdier. Så kan vi bare da lime inn den der, og så kan vi da sette verdiene her. Da er det 40 og 20 som gjelder. Ok? Så det er en måte å bruke formler på. Vi har en ting til, og det er helt nytt i denne versjonen som blir frigjort i dag, og det er derivasjoner. Hvis vi trykker på skift-knappen her, så er det da kommet opp et nytt symbol her, ddx ..w. Nå skal vi ta oss og lukke denne her sånn, og så skal vi klikke på den, og da ser vi at dette panelet åpner seg når vi trykker på den. Det skjer ingenting foreløpig. Kalkulatoren venter nå på at vi skal trykke på en variabel. Det står da her, altså. Push variabel used in derivation function, og så videre. Trykker vi der, så kommer det fram ddx og parentes. Ok, så jeg skriver da 2x her, og parentes slutt, så ser vi at svaret det blir 2. Og det forteller oss at for hver vi øker x, så øker vi da resultatet av 2x med en faktor på 2. Ok, det var ganske åpenbart, hva? Alright, la oss redigere den her sånn, og så kan vi si at vi skal ha 2x i annen i stedet for. Der. For verdien 40, hvis vi da øker den med 1, så øker vi resultatet med 160. Ja, kunne vi tenke oss. Hvis vi prøver 41, så ser vi at det da øker det med 164. Altså denne funksjonen, den er ikke da helt lineær. Det kommer av at vi har opphøyd i annen her. Så hvis vi skulle tegne en kurve på denne her sånn, så ville den kurven da ikke blitt en rett linje. Men ok. Det kan likevel duge for å få en idé om hvordan sammenhengen mellom en variabel og svaret er. Vi skal ta og gjøre noen studier her sånn av dette brukt på noen finansformler. La oss si at vi regner et lån. Vi kan gå på et sånt vanlig annuitetslån, og så sier vi at vi har en skaleringsfaktor. X, det er liksom da en skaleringsfaktor for lånet. Nok 1000 skriver jeg. Norske kroner. Ok. Og så skal vi beregne dette her sånn, og da sier vi at det er x ganger 1000. Så når vi setter 1000 der, og x er 1000, så blir det en million, ikke sant? Det er lånesummen. Alright. Og så har vi måneder, det er 12 ganger år. Så hvis vi tar 12 ganger, og så sier vi y. Det er 20 år i det. Alright. Så er det antall betalinger året, det er 12, ganske standard. Og så har vi rentene. La oss si at vi legger da rente, ja, kan legge den på R. La oss si at den er 3,5%. Alright, så vi trykker R, så får vi den inn der.
Ok, så fant vi da ut at svaret ble 5799. Det er da for 1.000.000 i 20 år. Så endrer vi den da til 15 år, så ser vi at vi får da oppdatert svaret sånn. Ok, la oss nå se hvordan dette henger sammen med den DDX-funksjonen. Hvis vi nå går og trykker edit her, og så skriver vi her DDX, parentes, og parentes slutt der, og lagrer det, så får vi 7,14. 7,14, det er det antall kroner vi må betale mer på dette lånet for hver 1000 kroner mer vi låner. Ok, så hvis jeg nå går på da, låne 2 millioner i stedet for, så gjør vi det samme. Så det er en helt lineær funksjon. Så uansett hvor mye vi låner, så vil for hver 1000 vi låner mer, så må vi betale da 7 kroner og 14 øre mer i måneden. Ok, så det kan vi finne ut av den funksjonen her. La oss nå se hvordan dette forholder seg i forhold til antall år da. Hvis vi nå setter DDY i stedet for DDX, så gjør vi dette med hensyn på Y. Alright. Så for hvert år mer vi låner 2 millioner, så må vi betale 725 kroner mindre i lånebeløpet. I hvert fall rundt 15 år. Hvis vi går til 16 år, så ser vi at det da endrer det seg. Og da kan vi si at da blir det kanskje ikke helt nøyaktig, fordi at denne er sånn, den regner da ut hvordan dette forholder seg rundt et veldig smalt punkt. Så det er ikke liksom 1 år til eller fra, det er liksom 1 dag til eller fra, bruker den som utgangspunkt kanskje. Så men her får vi i hvert fall en idé at det ligger liksom i størrelsesorden her sånn da. Så hvis vi da tar lånet over 1 år mer, så får vi da, ja, se der, jo lenger ut vi låner, jo mindre har det å si for hvert år vi legger på. Og det er ganske normalt da. Ok, så skal vi ta og se hvordan dette forholder seg til rente. Hvis vi skriver R her i stedet for, så regner vi da ut dette med hensyn på R som er renten da. Ok, for da et lån på 2 millioner, så kan vi da si at renten for hver prosent den øker, altså en økning på 1% i renten, den vil da ligge rundt 1000 kroner mer å betale i måneden. Ok, men den er heller ikke helt lineær da, så vi kan si at hvis vi endrer da til 4,5% rente, ja, men den var ikke så veldig, det varierte ikke så veldig mye. Så vi kan si at rundt drøye 1000-lappen øker da månedsavdraget på for hver prosent rentene øker på lånet. Så det kan vi regne ut her. Skal vi se om dette her stemmer? La oss nå ta og redigere her. Nå tar vi og tar vekk den DDR-funksjonen. Sånn.
Og så har vi da der, den formelen der. Trekker vi fra der. Og så setter vi inn, i stedet for R, så setter vi da inn 3,5. Og så setter vi inn her borte 4,5. Ja, vi gjør omvendt. 3,5 og 4,5 der. Ok. Nå regner vi ut differansen mellom to lån. Sånn. Det ble 1053. Vi gjør kalkulatoren litt bredere her, så får vi dette inn på en linje. Ok, så det stemmer tålig bra. Alright. Det var det jeg hadde her.